Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn er Jørn Øksnes, og dette er livet i nord. Hvordan dag er i dag? Teknisk sett så er det perfekt vær til å være ute og gå en tur. Rask liten lett tur. Det overskyer opphold, en god del vind som holder insekter og sånt unna. Perfekt turvær. Men med fare for regn. Og på grunn av det, så skal jeg ta og holde et løfte som jeg gjorde for et par dager siden, og det er nemlig å stå og gå 5 timer på en treadmill. Hey Google, what time and date is it? It's 1:47 p.m. It's Wednesday, the 27th of July, 2022. Thank you. I'm honored to serve. Flott. Så Google er litt smartere enn det Siri er, for Siri kan kun se hva klokka er for noe. Eller kun hva datoen er for noe, og klarer ikke begge delene samtidig. Det blir for komplisert for Apple å få til noe sånn bragt. Derav Google. Og som Google sa, klokka er nå 13:48. Det er onsdag den 27.07.2022. Og jeg har begynt med dette prosjektet her, som jeg sier for å begynne. Og det går det på tredjemiller i, er det mange kilometer i timen jeg har her? 2 kilometer i timen. Så man kan trygt se at man er ute og luffer på en ørliten tur. Ja, jeg skal sette opp hastigheten litt grann, så den er mellom. For 2 kilometer i timen over irriterende lav hastighet. Men jeg tenkte jeg skulle få blodsirkulasjonen og ikke minst litt varme opp for det nå. I år det. Legg meg hardtrening i 5 timer og sånn. Sånn kan gi litt for mye. Men jeg svetter håndbåndet på meg. Jeg skal ha noe sånn på armene også, men vi har ikke tatt oss råd til det ennå. Dette er også stekene styrt at vi må bryte opp et sånt til neste år, og så da det andre til neste år. I hvert fall veldig trøinga nå, så skal jeg ta og sette opp hastigheten litt her til 2,5 i hvert fall. Jeg blir nok antageligvis å gå på mitt vanlige rusletempo som er en 3,5 km i timen, noe som ser seg der omkring. Og hadde jeg vært litt mer flinkere i matematikk, så kunne jeg sagt dere hvor mange kilometer jeg kommer til å gå på 5 timer med 3,5 km i timen. Men jeg har ikke sjans til det. Derfor så har jeg lagt det på skjermen nå, og ikke det stekende smart. For det er mye lettere å redigere det inn i ettertid, for da hadde jeg en kalkulator. Jeg synes det var lurt. Men uansett, nå skal jeg fortsette å trø. Timelapsen står der borte, var ikke så bra. Litt tid har gått, og hastigheten har kommet seg litt opp. Jeg regner med at dette er hastigheten det stort sett blir å gå i, til den er ferdig, pluss minus, opp og ned. 4 kilometer i timen. 4 kilometer i timen, sier han. Så jeg synes det er sprekt det her. Hvis dere synes det er sprekt, gi en tommel opp og en kommentar. Sakte men sikkert, så nærmer vi oss 1 timers merke. Nå. Og jeg har snakket ned hastigheten litt her nå, for at det bråker så stekende når man skal filme med mikrofonene her oppe. Problemet er ikke å gå. Problemet er at jeg blir jo kjedd med halvt for derva i hel før jeg er ferdig. Vi er ikke bare en time og helt på kjedd med i hel. Jeg holder på med det tilbudet min å hente laptopen, så du kan få se litt på. Så, problemet er jo at da må jo... Ja, kanskje jeg kan. Kattevideoer. Punktum. Nei, enter. Jeg vet at det går, men jeg gidder ikke. Nei, altså, vanligvis så går jeg på denne med raskere tempo i et par timer. Men da har vi som oftest musikk på høytaleranleggene her og sånt. Og... En tilbud med å satt på musikk også. Ja, problemet er at 5 timer med høy musikk, så tror jeg kommer til å få et dundrende høyverk, for vi er halvveis på den. Kan satt på en lydbok? Nei. True Crime Podcast. Neida, og ikke nok med det, men det ble sol ute også. Yay! Det ble skikkelig varmt, og temperaturen stiger. Jeg satt på vefta her, men jeg kjenner absolutt ingenting til det. Og så da så på utsiden at det er halvveis Ragnarok. Vanvettig med vind. I hvert fall 10 sekundmeter i kastene. Og en snettvind vil jeg tippe på utenfor det jeg ser på gresset her, 3-5 sekundmeter. Hvis du ikke vet hvor mye det er, så... Det er ingenting. Men det er mer enn det her. For her var det varmt. Og sånn er det. Men jeg skal gå her. I 4 timer og 10 minutter til. La på gå da. Ja, ja, ja. Så... Teknisk sett så er det bare 4 timer og 5 minutter til. Og jubel og lykke! Neste gang jeg skal slette ifra meg etter andre, så skal jeg ta noe som går raskere. Raskere? Jeg skulle sagt... Jeg kan gå 20 kilometer, for det kan jeg gå fort, og så er vi ferdig med det.
For vi ikke ferdige med dette prosjektet her, for i kvellingen i 8:30-9 vil jeg tippe vi ferdige. Hæ? Yep, 8:30-9. Og jeg har ikke et frokost i dag, vi har ikke et middag, og sånne ting. Og det blir sent. Men, som sagt, har vi sagt noe, så skal vi jo oppholde det. Så jeg føler det går. Så lenge det går. Og hvordan går det? Ja, det går nå ganske greit, siden du spurte. En mange andre måter å si at det, ja, det går så til. Ja, det kunne ha gått litt fortere. Jeg vet ikke hvor mange mer går jeg klarer å bake inn der, men jeg skal fortsette å gå. Mm. Og mens han gjør fortsatt si glade vandring der borte, så skal jeg ta og vandre litt på den der saken, fysaken. Sakte, men sikkert så tikker klokka seg mot 2 timer, og her går jeg sted. Du er med godt mot. Ja. Det går seg til. Sånn går det dagen. Ja, sånn går det dagen. Det er sånn det går. Det går så det sus. Ja. Store problemet er ikke å gå, det store problemet er at det er så kjedelig at jeg er på deg. Vet du hva jeg skal faktisk være enig med da? Men når den klokka der blir nøyaktig 2 timer, altså klokka 2 på den, for jeg satte ikke klokka 12 med bunt, da skal jeg ta en toalettpause. Muligens også fylle opp med litt grann vatten. Og så er det bare å fortsette å gå hvor utifra. Bare gå. Fortsette å gå går det utifra. Mm-hmm. Jeg synes det er på flenka. Jeg vet ikke hvor jeg gikk det fra. No pun intended. Neida. Neida. Tikk, nærmere halvveis punktet. Og her gås det for harde livet. Godt humør. Ja. Rattata kom ned for å hjelpes til. Han fikk lov når vi flottet kamera. Og jeg vet noen liker å tro det, men jeg har ikke satt i sofaen her nede og latet meg hele tiden. Kommer med oppmuntrende ord. Neida, jeg har faktisk gått på ellipsemaskinen i nesten en time. Det er ikke like imponerende som 2,5 timer, men jeg har nå gått det jeg har gått. Og snart så må jeg gå opp og begynne å ordne til. Jeg var kanskje tenkt at jeg skulle friste med noe litt bedre til middag enn i frossen pizza. Kanskje det blir sånn Eldorado-botten med kjøttdeig full. Hva du sier? Har du lyst på pizza med kyllingkjøttdeig og ordentlig pizza full og ost og sånn i stedet for Grandiosa? Du er klar at det er enda en 3-4 timer til middag. Jeg tenkte kanskje du hadde noe å se frem imot. Å gå for. Altså, gåmessig sett er det bare 2,5 timer igjen. Ikke? Ja. Jeg har ikke passert mettpunktet her i sted. Ja. Men så skal det røddes opp, og så skal det pakkes på plass, og så skal det dusjes, og så skal det lages mat. Og rødding og pakking kan vi gjøre i morgen. Jeg kan gjøre det mest forberedende nå, så det er å sette i ovnen når vi er ferdige å dusje. Jo, problemet med å sette ting i stua her er at vi har katter. Men så må jeg katt i nesa og ekssepsjonelt mange hår. Jeg har rett at jeg ser på det for at du er i lang hår og katt som røyt noe så bort i natta. Men jeg kan ha fylle i en lufttatt boks. I kjøleskapet. Ja, det går kanskje. Du får ta med deg bloggkamera og gå og gjøre det. Du har lyst på sånn? Ja da, altså. Det blir jo ikke det samme som frossenpizza selvfølgelig. Men er det bedre? Ja da. Da skal jeg ta og gå opp, og så skal jeg forberede middag og kanskje en liten dessert. Det blir spraget. Mm-hmm. Mens du går for livet. Aha. Når man er flest av den gladere vandrer med litt god dessert etter treninga, så har vi vel kjønne og gjerne å levere. Så jeg har baket muffins tidligere i dag. Nope, muffins. Masse muffins. Og nå skal jeg ta og lage litt krem å ha på. Og det blir selvfølgelig smørkrem med sjokoladesmak, eller kakao i hvert fall. Melange, melis, vaniljesukker, kakao, og litt kaffe som står i kjølesene i kjøleskapet. Det blir smørkrem da. Og samtidig som det mikses, så skal jeg også begynne på pizzafyllet i dag, for at jeg klarer ikke selvfølgelig å si at vi kan ha vanlige sånn, semi-heimlaget pizza i dag. Mm-hmm. Det er godt, ja da. Har man tid til alt det her? Egentlig ikke, men det blir noe som det blir. Så dere skal få se når jeg skal dekorere muffinsen i hvert fall. For prosessen med å lage smørkremen, den er kjedelig. Det er rundt om 15 minutter med en maskin som står og går og durer. Litt tid har forløpt, og muffins er ferdigpyntet. Vi har baka store amerikanske, vi har baka normale, og så har vi baka noen knøttsmå mini-muffins.
Teknisk sett så det blitt cupcakes nå når de har fått krem på. Men det vanlige sjokoladekakerøret, og så sjokoladesmørkrem, og så litt kokos på toppen, bare for smaken til skyld. Og nå når vi har flyttet oss bort til komfyren, så ser vi også at pizzafyllet er ferdig. Så nå er det bare å, egentlig bare å gå ned og sjekke. Først få lokk på alt, og sette unna. Så gå ned og sjekke hvordan det står til man gjør den. Om man blir jo klar å gå ferdig den siste timen. Aha, nå mor sin lille hjelp her. Tida har gått. Og det har han gjort nå. Han har bare litt over en halvtime igjen, så er han ferdig. Snart i mål. Ja, det er ikke langt unna i hvert fall. Jeg er faktisk såkkanes imponert. For det at? For det at du begynte å syte etter et kvarter over hvor kjedelig det var du kom til å henge deg selv. Det er ingen serie at jeg skal ha en prosjektør der, så skal jeg lære et der. Ikke bare satt med TV. Nei, jeg skal ha en prosjektør, for da kan du få det i en 150-tommers ramme. I stedet for med et lite TV på noen 60-80 tommer, og det er jo ingenting. Du mener det, ja. Det vil selvfølgelig være større enn det vi allerede har, men... Vi får ta ned den TV-en vi har og kjøpe en lærhet og prosjektør oppe. Det går kanskje an. Men med tanke på hvor mye gjenskjønn det er i det vi allerede har, så... Det var jo det. Men, jeg har funnet ut en annen ting. Ja. Det jeg har funnet ut er at det er egentlig ikke så stegende nøye at vi blir forsenket med middagen og alt. For nå er klokka så mye som 18.40. Ja. Og jeg har enda litt tid å gå igjen og alt mulig sånt, dusje og sånn. Men, vi har jo restrukturert. Vi skal ikke se mer i film. Nei. For i dag er det angiveligvis en ukedag. Jeg vet ikke, Apple klarer ikke å display så mye informasjon på en smartklokke på en gang. Mm-hmm. Men angiveligvis er det en ukedag. Jeg tror det var onsdag i dag. Ja, det er onsdag. Ja, det kan vi se. Og... Da er det bare en serie, og så ser jeg sammen hjemme som skal, så det er kun 40 minutter som blir å tape i TV. Så det blir revolusjonerende. Du kan jo også trøste meg at middagen blir å ta litt kortere tid enn hvis det skulle lage det. Vanligvis bare sånn bunt når vi er ferdig, for sausen er ferdig laget, og desserten er klar til nyttelse. Aha. Jeg var til og med nødt til å gjemme den inn i boksen, for det satt en ivrig liten hjelper og skulle test. 5 minutter igjen, det vil si siste innspurt. Det er liksom ser formelig målstreken kommer nærmere, eller i dette tilfellet, klokka fikk av videre. Jeg skulle jo si noe smart om en målstrek som kommer nærmere. Nei, men jeg er ikke det. Føler du deg nærmere målet i det minste? Nei, egentlig ikke. Men det har gått i 4 timer og 47 minutter nå. Ja. På Apple Watchen, men den er ikke helt synkronisert med den, for jeg glemte å starte den. Start den, så den er den som er korrekt. Ja. Men i og med at jeg har hatt toalettpauser og sånn, så må jeg vel gå til Apple og si at det er 5 timer. For da vet jeg at jeg har gått 5 timer pluss kontinuerlig. Ja. Ikke kontinuerlig, men på en dag på en utredning. Så da har jeg i hvert fall holdt det jeg lovet. Jeg synes du har vært kjempeflink. Ja. Uda. Men jeg steker jeg glad for at jeg ikke sa 10 timer. Vet du hva det er også, for det er ikke gidda. Jeg skal ha klart det, og gå med synes jeg skal ha klart det, men jeg har ikke hatt, vi har ikke hatt tid til det, så det går ikke an å gjøre. Altså, da skal det i hvert fall planlegges veldig nøye. Åja. Alt av planlegging til sies, jeg var nødt til å legge inn en voiceover her. Nå setter jeg å redigere denne vloggen du ser på. La oss starte her med å åpne et bilde som viser hvor lang tid jeg egentlig gikk. Jeg gikk i 5 timer og 1 minutt på Apple Watchen, men jeg glemte å sette den på, så i realiteten så gikk jeg 5 timer og rundt om en 15 minutter, 20 minutter og sånt, inkludert toalettpauser og sånt. Og relativt fornøyd med akkurat det. Grunnen til at jeg måtte legge en voiceover her er rett og slett for at det var ikke tid til å få redigert ihop på den måten som jeg hadde først forespeilet meg at jeg skulle gjøre det i går, når jeg sto på tredemilla og gjorde dette. Men legg merke til at klokka nede i venstre hjørne går, og at ting er sånn som det skal være. Så la oss fade opp litt musikk og se hvordan dette fyker an videre ut igjennom.
Etter 5 timer og noen minutter, så klarte Pina å komme i såpass god form at hele themesongen til Rocky passet relativt bra. Jeg prøvde i hvert fall med det aller beste. Og jeg fikk bruk for svettebandet også. Så da kan jeg trygt si at mitt løfte om å gå 5 timer er innfridd. Og igjen, vi gjorde vårt aller beste for å klare å dokumentere det på best mulig måte. Men det var et punkt der jeg virkelig angret på at jeg ikke hadde rigget den klokka med og satt inn i 3 volts forsyning. For 1,5 volt du skal gi dem, da går den tikk, tikk, tikk vanlig. Men hvis du dobler det, så tikk, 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 tikk. Og så var jeg inne på 6 volt, ville vært enda bedre. 12 volt, 230 volt, vi har jo 230 volt her. Så er vi ferdig, men det ble ikke det da. Så det eneste som gjenstår nå er bare å sprenge en tur gjennom dusjen. Og så antagelig begynner jeg å greie frem, jeg skulle ikke se hvilken film vi skal se i dag, men vi skal ikke se film på ukedager. Så vi vet at vi skal se CSI Miami. Og et litt mat. Etter en superrask tur gjennom dusjen, så er vi pinade ferdig med det også. Og klokka er blitt så mye som 21.10, så, eller 21.12 for å være helt spesifikk på det. Men for alt over mål her, 21.10. Så jeg tror ikke jeg var så veldig langt off på estimatet mitt. Jeg hadde gjort ferdig 8-9-tida. Men det gjør ingenting, for Anne er allerede godt i gang med middagen, og jeg skal ta dere med på kjøkkenet, og så skal vi se hva det er på meg. Da er det bare å gjøre seg inn på kjøkkenet. Og ja da, her står du. Jeg har ikke gått noen plass. Nei, jeg regner ikke med det. Anne er hit. Men pizza i dag, ja. Ja. Du sa vel egentlig det når vi sto nede, så jeg visste vel egentlig også. Men, vi juksa litt med det hele dagen, og vi har kjøpt båten. Ja, jeg tror du sa det også, men det begynner å bli så lenge siden. Det begynner å bli så lenge siden. Hvem som husker sånt? Jeg har ikke peiling på hva du sa. Jeg mener du sa at du skulle ha en ferdig båt. Nei, ja. Jeg vet ikke. Det tar forhold til det. Men i hvert fall... Som visst, så har jeg også gjort sausen ferdig. Så den trenger bare å forvarme seg på seg? Og... Alt jeg trenger å gjøre nå, det er å få den rullet ut. Ha fyllet på, riv osten her over og pakke i ovnen. Ok, så det er egentlig relativt kjapt. Jeg tror jeg skal være ferdig med å pakke på selve pizzaen før den er klart, altså før ovnen er varm. Og vet du hva jeg er ferdig med? Hva du er ferdig med? Treffer gardina. Du er så flink. Jeg skulle ut og si at jeg skulle bare gå og finne en film, men vi skulle slå CSI Miami. Den er sånn. Da går jeg og finner frem CSI Miami. Og sånn ser den ut når den kommer seg på bordet her. Vi har den der, Anne har vært litt snart på avtrekken, glemt at vi skulle filme, men jeg klarte akkurat å stoppe henne i tide. Så alt er bra der. Pizzaen er der, og jeg har ikke fått lagt noe til. Men, som millennial, så føler jeg at jeg trenger en reward for absolutt alt jeg gjør. Derfor har jeg laget meg en ekstra flaske med Farris i dag. Da er middagen veldig mye jeg har gjort. Ja, det var faktisk en veldig vellykka middag. Det var en kjempegod middag, så jeg tror du må begynne å lage den sånn. Sausen på forhånd flere ganger. Ja, jeg vet ikke om det var det som gjorde det, men det var veldig mye bedre smak på den enn jeg brukte vår. Ja, det ble veldig god. Så, men du har drevet på å ordne med dessert. Jeg har jo laget belønning til det etter du har vært så flink å gå. Ja, for du vet også millennials og belønning. Vi kan ikke gjøre noe uten belønning. Jeg kan jo se. Ja, nettopp. Steam achievements og alt mulig sånt. Vi er nødt til å ha det. Å, ja da. Og litt her. Jeg teller med pyntet at de er ekstra. Jep, jeg kan ta og gjøre sånn. For det at de kaloriene tok av meg på treadmilla. Jeg ser før meg at de står på fatet her nå. For jeg ser også på dette fatet så er det atskillig mindre. Jeg hadde ikke lyst på mer. Men i hvert fall så den veldig, veldig god ut. Det var bra. Jeg håper de smaket til svarene så da. Tror du jager meg ikke klokka vart det 23.40 i dag også? Det er en sammensvergelse, det er jeg sikker på. Og uten så absolutt alt for mye mer om og men, så er det ingenting for meg å si. Anja enn, jøp, du gjør det. God natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.